How to tame your... Nei. How to Tame Your Dragon, var det han hette. Skal vi se. En film som jeg nettopp så. Og den ligger på HBO. How to Tame Your Dragon, var det han hette. How to Train Your Dragon heter filmen. Og den ligger på HBO, og den har jeg nettopp sett. Og det en veldig god film. Den får terningkast 5, og 8 av 10 på IMDb. Nå skal jeg i din anmeldelsen prøve å forklare hvorfor den får den karakteren. Først og fremst, det som kjekt med filmen, at den varer i cirka 90 minutter. Det en passe lengde på en film. En annen ting som bra med filmen, at den har mye farger, den har mye bra musikk, den ser, ja, den full av energi, mye energiske scener og alt det der, og den har drager. Alltid kjekt med drager, ikke sant? Filmen har grei, eller kjempebra animasjon. Karakterene ser ok ut. De kunne gjerne sett enda kulare ut, men de ser ok ut. Dragerne ser ganske stilige ut, i hvert fall noen av dem. Noen ser litt teit ut, men the main dragon looks badass. Musikken igjen. Veldig kul. Det sånn skotsk slash keltisk liggende musikk som gir meg frysninger i nakken. Historia, den ikke så veldig mye skryt over, og kanskje hovedgrunnen til at filmen får terningkast 5, og ikke høyere eller lavere for så vidt. Historia ja, ok. Filmen begynner faktisk litt kjedelig. Jeg tenkte etter de første 15 første minutter at den filmen her virker litt, kom til å bli kjedelig. Men heldigvis så kan jeg glede deg med å si at han blir mer eller bedre og bedre utover. Og på slutten så følte jeg veldig mye med, for da var det spennende, rett og slett. Spennende og spennende, det var i hvert fall gøy. Selv om jeg på en måte føler at filmen ikke nødvendigvis har en så veldig original historie da. Men den var i hvert fall underholdende. Det beste med historia er egentlig forholdet mellom far og sønn, vil jeg si. For det var litt rørende å se. Utan å si så mye mer enn det. Det et rørende forhold mellom far og sønn. Og dragen jo også stilig da, som sagt. Karakterene ikke så mye å si om egentlig, siden filmen såpass kort. 90 minutter jo gjerne litt kort, men uansett en perfekt lengde for en barnefilm som det her. Ja. Så ikke forvent sånn kjempedype karakterpersonligheter. Men som sagt, et kult forhold mellom far og sønn. Ja, animasjonen som sagt veldig bra. Jeg tror jeg har begynt å gjenta meg selv nå, så egentlig så vil jeg bare avslutte der med å gi filmen, som jeg sa i sted, terningkast 5 og 8 av 10. Ligger på HBO, verdt å se.